president. I dagens aviser kan vi lese omtalen av tiltaledokumentet mot terroristen som ble offentliggjort i går. Og blant annet så skrives det at det er det mest uhyggelige dokument i nyere norsk historie. Og det slutter jeg meg til. Det beskriver en kynisme, en umenneskelighet som overhodet ikke er til å forstå. Og på den bakgrunn så kan man kanskje stille seg spørsmålet om denne uhyrlige handlingen, disse uhyrlige handlingene, kan det overhodet være dimensjonerende for norsk beredskap? Det er for så vidt et forståelig spørsmål, men vårt svar fra Høyre er i hvert fall et rungende ja. Det er dessverre et bilde, et internasjonalt bilde, som også vi da har fått sett i Norge etter hendelsene i fjor sommer. Et trusselbilde med en tilhørende brutalitet som er alarmerende. Derfor er det veldig gledelig at vi fra den særskilte komiteen på denne måten som dagens innstilling viser, synliggjør en felles virkelighetsforståelse som er et godt grunnlag for å sikre og trygge samfunnet i fremtiden. Den særskilte komiteen legger fram en innstilling som man kan si inneholder 3 hovedelementer. Det første elementet er forebygging. Hva kan vi alle sammen bidra med for å sikre at dette ikke gjentar seg her hos oss? Det tas opp betydningen av ungdomsarbeid og oppvekstmiljø som viktige forutsetninger i det forebyggende arbeidet. Det pekes på samarbeidet mellom politi og kommune for å etablere gode rammer for toleranse og for oppvekstmiljø. Og fra egen erfaring som ordfører så vil jeg også legge til at PST har en rolle her. I min kommune så hadde vi et særskilt utfordring i forhold til rekruttering til høyreekstreme miljøer, og hadde god bistand fra PST i forhold til den kunnskapen og erfaringen de satt på. Det er noe som man kanskje kan systematisere i noe større grad. Det andre hovedtema fra den særskilte komiteen går på operative tiltak innen beredskap og juridiske virkemidler. Her vil 22. juli-kommisjonen selvfølgelig være bakteppe for en videre debatt om operative tiltak. Men den særskilte komiteen peker jo også her på en lang rekke tiltak. Jeg vil trekke fram noen få. Den særskilte komiteen har avdekket at liaisongen hos Politidirektoratet fra Forsvaret ikke hadde en stillingsinstruks, kun en stillingsbeskrivelse. Ved videreutviklingen av liaisonfunksjonen bør det utarbeides en instruks for vedkommende som klargjør ansvar, myndighet og oppgaver. Vi peker også fra komiteen på betydningen av etableringen av et beredskapssenter for politiet. Komiteens flertall peker på at det skal ligge i Oslo. Fra Høyres side mener vi på at her må man se på flere muligheter som eventuelt også kan befinne seg utenfor Oslo, og se på Oslo-området i stedet, slik at vi får den best mulige egnede lokaliseringen for et slikt viktig beredskapssenter. Jeg vil også ta opp det Forsvars- og utenrikskomiteens leder, representanten Søreide, pekte på, nemlig direktivet for militære befalingsmenn og militære sjefer ved væpnet angrep på Norge, den såkalte plakaten på veggen. Sommerens terrorangrep understreker og bekrefter betydningen av at det er en plakat som faktisk henger på veggen, og ikke ligger i en skuff, for å si det på den måten. Det tredje og siste hovedområdet som komiteen tar opp, det er omsorgen for ofre og pårørende. Fra samfunnets side så må vi bedre den omsorgsfunksjonen. Jeg har også lyst til, president, å gi honnør og ros til Arbeiderpartiet for den vanskelige situasjonen de særskilt var i, og på den måten de viste medfølelse og respekt og handling
i nettopp oppfølging av ofre og pårørende etter sommerens terrorangrep. Etter Høyres mening er innstillingen fra den særskilte komiteen et godt grunnlag for å stå bedre rustet til å møte trusler for samfunnets sikkerhet i framtiden.